1,2. Jakob är allerede i tete, ja. Bra jobbat, Jon! Bra, gutta! Bra jobbat, Jon! Bra, håll med! Bra, Bukes. Du spring. Bra, Henrik. Bra, Kivik. Det var lomma hard i den här zonen. Ja. Börje. Bra, Magnus. Bra, Börje. Ja, det går bra i det första. Det var väldigt övertänning. Ja. 30 sekunder raskare än jag tänkt. Ja. Det blir jag tror inte klar att hålla detta här. Nej, då. När första är färdig så roar alla sig ner. Ja. Det går bra ändå, Jonas. Oh, det mest på buste. Ja, det gjorde alla. Olmen, har du kilometer, har du rundetiden din? Du blir så gammal att du inte bryr dig inte om det. Bruker till klockan. Nej, ja, men det gick där greit, synes du? Ja, det var kanske lite fortare än jag hade tänkt. Ja, men det, det tror jag alla har gjort. Ja. Du er klar igjen, ja? Jeg må være klar igjen. Ja. Hør med meg. Hva gikk runden på? Jeg vet ikke, jeg trøkte akkurat nå. Ikke cirka engang? Klokken sier cirka 20 minutter akkurat når jeg veksler. Det er rundetiden jeg er opptatt av. Ja, men da møste jeg, for når jeg trøkker lett, så møste jeg jo. Man ligger inne. Man ligger inne, ja. Ja, ja, ja. Men gikk det greit? Nei, jeg gikk litt fortere. Jeg heier meg på Jakob nede for ja. For hvertfall få igjen. Det var en rygg rett fremfor seg, hentet inn. Ja. I kannelønningen. Ja. Men jeg vet, jeg går nok ned en... Måler en på vei, tror du? Kanskje. Jeg går nok ned, jeg tror jeg legger meg i cirka 10 sekunder til jeg har på neste runde. Eller flest åpner for seg.